sjøfart har vært enormt viktig for mennesker og våre samfunn i alle år. Helt tilbake til egypterne, mange hundre år for Kristus, har vann, elver og hav blitt brukt for å forflytte seg rundt. Men havet var også noe fremmed og skummelt. Ingen visste hvilke uhyrer som kunne gjemme seg under overflaten og gå til angrep på selv de største seilskip. Hørt om kraken? Den var norsk. Ikke rart mange fryktet havet. Men vi jo vikinger. Vi har trosset frykten og brukt havet og dets muligheter så godt vi kunne. Opp igjennom historien har vi transportert varer som trelass og tørrfisk, og etter hvert også klippfisk. Fisken ble kjempeviktig for Norge, og det har han fortsatt å være helt frem til i dag. Med så lang, rik historie det ikke rart at vi nordmenn har mye stolthet knyttet til havet. Og spesielt ved kystbyene kan man kjenne på denne stoltheten. Jeg har dratt til en av disse byene, nemlig Ålesund. Her skal jeg få lære om hva fiskeri og sjøfart har hatt å si for denne byen. Og må tro hvor denne veien er. Hallo Joachim. Jeg har ventet på deg. Ja, nå sitter vi på Brosund hotell. Men vi sitter egentlig i ei fiskebu. Vi sitter i den såkalte Besset-bua. Besset het firmaet til Besset. Og her var det foregikk det klippfiskarbeidet som ligger til grunn for den store velstanden som vi fikk i Ålesund etter hvert. Vi kan jo ta utgangspunkt i havna som vi har rett utenfor vinduet her. Det oppfattes jo som en bukt, eller som en vik, eller en våg, men det et sund som går tvers gjennom byen. Et sund. Du vet forskjellen på et sund og en fjordarm. Ja. Et sund går tvers igjennom. Og der får du de første ansatsene til en by. Og der det begynner. Og dette sundet der, tilfeldigvis så heter det Ålesundet. Ved Ålesundet startet Ålesund. Og næringslivet, det var selvfølgelig fiske og handel med fisk. Her var det stor aktivitet i sundet. Ut ifra dette vokser da byen Ålesund frem. Jeg synes det enkelt dette der å forstå det. Men kanskje jeg var litt forvirret når jeg forklarte det, men slik det altså. Og det var den bærende bjelken i det økonomiske liv i Ålesund, det var klippfisk. Vi eksporterte til Cuba, vi eksporterte til Sydamerika direkte på egen kjøl. Det var voldsomt til ferdsel med klippfisk. Vi har ikke klart oss uten fisken, og fisken det stabile. Det mye annet som vil konkurrere med fisken når det gjelder viktighet, for eksempel olje. Men det har jo, det jo fisken som har vært det stabile element, og det man satser på i svært stor grad her i distriktet, med Ålesund som sentrum. Ja, nå får du ha en riktig god tur ombord i Storeggen. Du får hilse på mannskapet. Det et moderne mannskap. De har ikke gravd opp de gamle fiskerne, men de gjør god nytte for seg. God tur, lykke til! Vi skal ut i sjøen, vi skal ut til bankene, fiskebankene. Der de da fant all denne fisken da, som de blitt så kjent for å ha. Så skip ohoi, folkens. Lars, du kaptein på dette vidunderet av en skute som jeg utrolig takknemlig for at vi fikk lov å være med ut på. Men jeg kan ingenting om den.
Ja. Kan du gi oss en liten innføring? Ja, det hyggelig å ha dere ombord da. Dette her jo en seilskøyte, masse seil. Og disse båtene her jo første havfiskebåtene I Norge som reiste ut på fiskebankene, som du lærte I sted, og derfor så heter jo det bankskøyte. Den hadde jo ikke motor, de seiler. Og de fisker med line. Line det jo en lang tau med masse kroker på, som de satt ut og fisker med. Og nå til dags fisker de med line, og da kjører de etter lina med motoren når de drar opp, men det gikk jo ikke an før, for de kunne ikke seile etter lina. Det går ikke. Så det de gjorde, de seilte ut på havet, ut på fiskebankene, så var det kanskje 200-300 meter dypt, og der ankret de opp. Og der lå de kanskje I 14 dager, mens de rodde fiske fra småbåter. Trond, hva greien med Ålesund nå? Hva fiske her ute? Nei, det har nå vært I all tid det da. For om våren så skjer det fantastiske ting utfor her, så kanskje ikke folk klar over. Da kommer silda. I februar kommer på nesten samme datoen hvert eneste år. Og rett I ræva på silda kommer jo torsken. Først for å spise og feites opp, og så da for å gyte. Og her cirka 10 millioner tonn som gyter her ute, rett utenfor kysten her nå, hvert eneste år. Og når de ferdige å gyte, så ligger her da egg over hele bunnen, kanskje opp I en halvmeter, og vekta av silderogna her, det 2,5 gang Norges befolkning. Da snakker vi sild. Bare sild. Og så kommer torsken og spiser og koser seg av sildegøt, som vi kaller det, eller silderogna, når han ferdig å spise sild. Og så kommer han da og går inn I denne fantastiske fjorden her, inn I Borgundfjorden, for å gyte. Og det holder han på da, å kurtisere og leke seg noen måneder, og så gyter han. Og Trond forteller at en torsk alene kan gyte så mye som 1 million egg over et par dager. Så det jo derfor her fisk til. Og sånn har det gått I, sikkert tusener av år. For flere tusen år siden skjedde noe rett utenfor Ålesund som trolig har bidratt til at fiske her så verdifullt. Båten Storeggen oppkalt etter en av de største fiskebankene her ute. Ingvild forteller meg om hva som så spesielt med denne eggen. Storegga, det veldig spesiell historie som ligger bak den da, fordi for 8000 år siden så skjedde det et stort undersjøisk ras der ute. Og det var fordi at du hadde hatt istida, og isen hadde dratt med seg masse stein og forskjellige sediment og sånn, og bygde opp liksom sjøgrunnen. Og så begynte jo den å forsvinne, isen, ikke sant? Og cirka for 8000 år siden så knakk rett og slett sjøbunnen. Og det førte til store bølger, sånn tsunami rett og slett da, som skylte innover kysten. Vi vet at det kan ha vært opp til 30-40 meter høye bølger inne I fjordene, ikke sant? Det blir bare smalere og smalere og høyere og høyere. Og akkurat der ute, som ligger sånn, hvis vi ser utover havet nå, så det cirka 12 mil, altså landmil, ut I havet, der egga. Og da kan du se på et sånt sjøkart da, at det går fra cirka 100 meter I rypene, og så bare stuper det nedover til 1200 meter. Og der det helt ideelle forhold for en del sånne organismer, småfisk og forskjellig, fordi det så mye strøm, og da kommer også fisken. Det var jo ikke slik at folk visste om dette her, for dette skjedde jo for 8000 år siden. Sånn at og det var langt ute I havet, og folk flest inntil for cirka, altså til 1850-1860-tallet, så var jo det her langs kysten en drev og fisket I åpne båter, type færinger, åtringer og tradisjonelle summørsbåter da. Og det var veldig farlig å fare ut. En visste at det var gode fiskeforhold der ute, men de fleste tok ikke sjansen på å fare ut da. Men så kom jo disse båtene på 1860-tallet, begynte å bygge det, og da var det mulig å fare ut på bankene og drive sitt slik, det vi kaller industrielt fiske da, I stor stil. Ok, hai har sikkert alle sammen hørt om, men visste du at vi har hai I Norge også? Og
massevis av hai her. Nei, de spiser ikke mennesker. Ja, de overalt kjempekule. Og den aller feteste av dem, den heter Svart H. Den bor på sånn 20-30 meter nedover og lyser i mørket. Så skal jeg selge sånn hai i Norge. Og hvis ikke det den kuleste ting du har hørt i hele ditt liv, så vet ikke jeg hva som feiler deg, for det helt sykt. Jeg har nå sett på noe TV-show at der det noe sånn fisking som ser ut som reneste ekstremsporten. Og det gjelder jo ikke for alle selvfølgelig. Men fisking ufarlig? Nei, fisking langt fra ufarlig, og det fremdeles verdens farligste styrke, sier de. Og det klart at selv om det blitt påbudt med redningsvest på dekk, og det hjelmer, og det HMS-prosedyrer på alt mulig, så det ofte dårlig vær, det tung sjø, det store bølger, det kan være snø, det kan være is, og det på en måte, ting kan slite, og det store ting i bevegelse, det tunge ting i bevegelse. Fisking fremdeles en ekstremsport. Det å ha respekt for havet, det må man ha. Det helt klart. Og noe av det enkleste du kan gjøre for å ta vare på deg selv, å ta på deg redningsvest. Og sånn tar du på deg en redningsvest. Det gjøres mye for å gjøre det tryggere for oss å ferdes på havet, og både teknologi og regelverk utvikles og endres stadig vekk. Men hva gjør det med sikkerheten at vi hele tiden utvikler større og kraftigere båter? Jeg står jo her med deg, Erika, som skipsingeniør. Denne bankskøyten her jo fra 1800-tallet. Du ville ikke bygd skipet ditt på samme måte i dag, antar jeg? Ja, bygge skipet på samme måte noe en ting, fordi fysikken samme som den var på 1800-tallet. Men vi har jo andre metoder i dag som gjør at vi kanskje kan presse grensene litt lenger. Og bygge nye skip, nye ideer, nye måter å lage både skrog og utrustning på som man ikke turte å gjøre på 1800-tallet fordi alt var basert på empirisk kunnskap. Det var noen som hadde testet det, og det var jo mange som testet ting som kanskje ikke virket så bra. Og så har du det når du også bygger skip som kanskje klarer mer, så ligger det vel i menneskesjeler. Da tester vi den litt lenger, slik at om sikkerheten så mye bedre, i teorien så sikkerheten på skipet i dag bedre. I praksis så har jo det også mulighet for å teste dem lenger og presse dem lenger. Så om det blitt så veldig mye tryggere å være på sjøen, det kan jo kanskje diskuteres. Så litt sånn, mye vil ha mer, og fanden vil ha flere, så skal vi alltid se hvor langt vi klarer å dra. Menneskesjela sånn at vi presser det så langt vi klarer. Det heller ingen hemmelighet at all denne skipsfarten påvirker havet. Og et av områdene skipsingeniørene nå heldigvis konsentrerer seg om å forbedre nettopp avtrykket skipsfarten har på havet. I dag så har vi voldsomt mye skipsfart i forhold til hva vi hadde for 100-150 år siden. Både i Norge, men også hele verden. Og selvfølgelig det skipet slipper ut en ting, det som slippes ut når du bygger skipet en annen ting. Og i dag så vi veldig mye flinkere på dette, slik at på skipsverfta så har du putter dem i dokk, i tørre dokk, alt samles opp, og du har en mye helt annen håndtering av avfall enn det du hadde for 100 år siden. Og gjennom 1900-tallet så har det vært mye forurensning i grunn rundt skipsverft som nå ryddet opp, eller de holder på å rydde opp for å prøve å forbedre miljøet i havet rundt dem. Og også på skip så har du en helt annen håndtering av avfall, så det en helt annen fokus på det enn det var for bare 20-30 år siden, for da trodde man at havet kunne ta imot alt vi ville slippe inn der. Nå ser vi at vi så mange, det så mange skip som slipper ut, som har sluppet alt mulig, og vi finner det igjen i næringskjedene, og det veldig viktig å passe på at vi passer på havet. Hvis vi spytter på havet, så spytter det tilbake igjen? Ja, det gjør det. Det havet som matfatet vårt. Og vi jo nå her egentlig i Norges matfat, rett og slett. Og apropos matfat, jeg kan ikke ta et skritt til i denne byen uten å spise Ålesunds nasjonalrett, nemlig bacalao.
Det oss. Vi sammen. Jeg havet nå. Nå jeg havet. Så kult å se på det der greiene. For en drøm av en dag. Først møter jeg Harald, et vandrende leksikon. Jeg drar ut på bankskøyten, Storeggen, rett tilbake til 1800-tallet. Tilbake til hotellet, inn i byen Ålesund. Og for en by. Kan det være Norges vakreste by? Det vet vi ikke. Det hele har vært så fantastisk. Så fantastisk at det føles ut som alt kanskje har vært en drøm. Som at jeg lever på 1800-tallet. Nei, jeg må komme meg tilbake til fremtiden. Vi stikker til Trondheim. Neste episode, Trondheim. Jeg skal ut på forskningsskip, se på korallrev, styre roboter. Ja, du hørte riktig. Styre roboter både over og under vann. Rett og slett dykke dypt inn i en teknologisk verden. Følg med.